Menneskene bedriftens viktigste ressurs. Hvordan ville det sett ut hvis alle fikk brukt styrkene sine? Tradisjonelt har resultatet av medarbeiderundersøkelser vært å få innsikt i feil og mangler, og endte opp som en rapport i en skuff. En energitappende øvelse for alle. Sjeldent involveres medarbeidere, og oppfølging utelates. Hvorfor bry seg når ingenting skjer? I BDO har vi vår egen metode for medarbeiderundersøkelser. Med en forskningsbasert tilnærming fokuserer vi på en kultur som mobiliserer kompetanse og skaper prestasjoner. Vi kaller det kulturstyrk. Prosessen starter med at alle svarer på BDO sin undersøkelse. Vi analyserer svarene, og det utarbeides en rapport som presenteres for bedriften. Etterpå gjennomfører medarbeiderne noen enkle gruppeoppgaver hvor alle får mulighet til å påvirke hva det er som er viktig å være på, og hva som bør forbedres. Som en viktig del av leveransen er BDO med som aktiv støttespiller for å forhindre at rapporten bare glemmes. Gjort riktig kan en medarbeiderundersøkelse skape både energi og engasjement. Gjør bedriften din sterkere med kulturstyrk fra BDO.